litt annerledes logo denne gangen. Kanskje er det testetema. Jeg tenker at jeg må dele uansett. Hard bransje å være i. Jeg begynner å bli utbrent igjen, i hvert fall veldig, veldig sliten. Har vært på veggen et par ganger før, så jeg kjenner signalene. Og så er det, hva gjør man da? Hvordan er veien videre, og hvordan har jeg kommet hit? Hva er det en vei videre? Så dere skal være med litt på det tankesettet i dag, og så skal jeg vise dere litt hva vi har holdt på med ekstra i år og i vinter. Veldig mange dager når jeg våkner, så vet jeg at Rebecca, du rekker ikke å gjøre alt du bør gjøre i dag uansett. Så dagen begynner med å vite at jeg ikke rekker overalt. Og bare det kan jo være en ganske tung følelse. Så hvordan skal jeg komme ut av det? Så dagen i dag så skal jeg få lagt ut innlegg hva de skal gjøre på avslutningen av hvem som møter hvor. Det skulle jeg egentlig gjøre i går, men PC-en min ville ikke i går. Så vel en av de tingene jeg utsetter er å oppdatere sånn datating, fordi at jeg ikke er så god på det, så bruker jeg så lang tid på det, og da har jeg på en måte ikke tid å bruke på det. Logisk. Vet ikke, jeg fikk i hvert fall ikke lagt ut noe for PC-skjermen også, så hadde jeg nødt til å slå av og på, og ja, der innlegget hadde lagret, blir ikke lagret, så måtte jeg, innlegget hadde lagret, blir ikke lagret, så nå har jeg laget det på nytt. Så det skal gå å gjøre, jeg må bare gå en runde og se hva som trenger vann, sånn at jeg har litt overblikk over dagen i dag, og hva som trengs å gjøres. Hun som jobber her kommer i kveld, og har bare et par timer med innslepp og kveld og vannfylling. Så jeg må se om det er noe som må gjøres før det. Guttene hadde altså vann. Her er en av våre tidstyver, eller ja, prosjekter som har gjort at vi er ganske peist i år. Her er masse dårlig fôr. Masse av fôret vi har kjøpt er dårlig. Det er mugg. Masse nede, det vises ikke så godt på filmen, men det er hår her og ja, støver skikkelig. Ja, dere ser her. Så flere ettermiddager så er det å kjøre inn og ut, inn og ut, inn og ut fôr. Og når det skjer over tid så blir man ganske sliten. Og Stian, samboeren min, har jo full jobb i tillegg. Og jeg har masse annet jeg skal gjøre. Så det er egentlig mareritt det her med fôret. Du ser det helt forferdelig. Så denne ballen må hives, så vi henter ny. Ja, det er slit over, og det er ikke, jeg tror ikke alle tenker på hvor mye tid man bruker på sånn her, når det kommer noe uforutsett. Fin fyr. Her har de vann i to av tre. Den her drar jeg. Kan det fylle seg inn her? Nå ser du ikke å se. Skikkelig. Det er jo grunnen til at man holder på med hest. Det å få lov å være lamme hest da. Ja. Men dagen blir så travel at man ikke rekker det. Når man ikke klarer å ri. Da er det så feil. Hei! Hallo. Det går så fint. Hallo, hallo. Hei, så. Det har kommet noen flinke stalljenter som skal leie noen hester på grønt, og så skal de ut og ri. Skal de hjelpe til litt i stallen her i dag. Og så apropos antallet hest. Jeg har for mange nå. Noen må ut. Det er jo en grunn til at man blir litt liten når man har flere. Men målet mitt er jo å utdanne hester og selge dem. Og det har vært så mye sykefravær her. At jeg måtte gjøre andre oppgaver enn å utdanne hestene. Så da
har det hoppet så litt opp og prøvd å legge ut litt unghester, så altså selv to hoppeføl. Men unghingst er ikke så populært. Så da må man jo ta løs på noen andre hester da. Vi selger noen av hoppefølene våre. Kanskje trappene litt på avvel, for det går ikke an. Dessverre. Og nå er gjødsla dyrere, strømmen er dyrere. Gjødsla koster nesten tre ganger så mer, mye mer i år enn den har gjort før. Ja, alt er jo dyrere. Og det gjør det ikke så lett å drive. Så man må jo se om det er forsvarlig å fortsette. Jeg synes jo at det er kjipt hvis det her tilbudet med rideskole og hest for mange ikke kan være fortsatt. Men så kjenner både jeg og Stian at vi kan ikke leve sånn her lenger og bare jobbe og være sliten hele tiden. Det går jo ikke. Og jeg tror nok ikke jeg kan si at det er 40-årskrise for dem man blir 40 om noen dager. Det er vel noen tanker som har kommet over tid. Så hva skal vi gjøre for å beholde dette tilbudet? Så, altså, hvorfor har man blitt så sliten? Jo, det har vært veldig mye sykefravær på jobb. Det er jo synd i dem som er syke. Men det går ut over meg, altså det er ikke for å ta det at folk er borte og har fravær, for det kan alle ha. Men når du har et enkeltmannsforetak, så går det ut over den som driver det. Det betyr at jeg må gjøre de oppgavene også. Og Stian må hjelpe meg. Og nå har vi vært en mann short ganske lenge. Det er nesten to år siden vi har vært på plass der vi skal være. Nå gleder vi oss veldig til de lærlingene som kommer til høsten og skal være i lamme med meg og Stine. Og håper at det kan hjelpe oss, sånn at jeg får gjøre de oppgavene jeg skal gjøre. Jeg håper at noen bedrifter vil være med og støtte. Vi skal selge et sånn reklameskilt i ridehallen. Og håper at noen kan være med der og se verdien av det vi holder på med. Det er veldig intens den der kloingen. Nei. Du. Jeg er nødt til å selge reklameskilt i hallen, og jeg er nødt til å selge 10 hester før jul. Hvis ikke jeg nå har gjort nok inntjening da, da er jeg nødt til å selge skolehestene etter jul. Og da vet man jo at det er kroken på døra for rideskolen. Og det vil vi jo ikke. Så digg. Stine har gjort en bra jobb i går. Oi, her er Vofs. Hallo! Alle hestene hadde vann, så da skal jeg gå inn og se om dataen virker, hvis ikke som jeg lagde innlegget på mobilen. Det som er når man blir litt sånn ekstra sliten, eller hva jeg skal kalle det, det er at energilagrene går tom. Så jeg satt jo nede i ridehallen 10 minutter og et kvarter her på en stol, før kroppen ville gå hjem, skulle jeg si. Det føltes bare at alt er tomt. Så jeg har sagt at ja, det går noe bra, men hodet virker jo. Men jeg vet ikke helt om hodet virker hele tiden. Det føles litt sprengt. Så jeg skal i hvert fall begynne med å fære å ta noen blodprøver og se, for det føles som jeg svimer av når jeg reiser meg oppover til å se at jernlagrene er i orden, og B-vitamin og alt det her. Vi pleier å ha en ferie i januar, 14 dager der vi gjør ingenting. Men de to siste årene så er ikke det bidd på grunn av korona, så det kan være en av grunnene til det bidd sånn her. I tillegg til jobbsituasjonen, at vi er for få. Og i tillegg til alt det fôret vi har plaget oss med. Og i tillegg så skulle vi jo bygge ny stall, og det har vi jo gjort, og det skulle jo være bare fryd og gammel. Men så fikk vi jo ikke boksene som vi var blitt lovet. Så det var et ekstremt mye ekstra jobb og tankevirksomhet og ekstra timer på jobb. Så jeg skjønner jo hvorfor det er blitt som det er blitt. Men så du må klare å komme seg ut av det, og klare å komme seg og lage en vei videre, sånn at dette tilbudet kan bestå. Og ja, bufferen vår er helt oppspist på grunn av koronaen. Vi fikk ingenting tilbake på noen av de søknadene vi skrev. Vi falt ut for målgrupper som hadde tapt penger. Vi hadde ikke tapt nok penger. For en liten bedrift så føles det veldig nok. Men det blir jo veldig sånn negativt. Det er kanskje derfor man ikke prater om det til vanlig. Men det er jo fakta. Og så er det andre som har det sånn rundt omkring, som driver hestesenter. Jeg har liksom hørt rykter om at man driver i 10 år, og så klarer man ikke mer, eller orker ikke mer, eller hva man skal si. Man bare kjenner at man må gjøre litt andre ting også. Så
Det er status. Nå skal jeg gå inn og lage det innlegget som jeg ikke fikk til. Hvis PC-en fortsatt ikke virker i dag, så må jeg bare fikse det på mobil. Og jeg tror jeg har sagt det her før, men som jeg har sagt, hjernen min, vet ikke. Det går an å være på nett i dag, men Word vil ikke virke. Hele linjen her er forsvunnet. Jeg skal prøve meg på et innlegg, hvis ikke som jeg tar det på mobilen. Når jeg har så sykt mye å gjøre at jeg liksom ikke vet hvor jeg skal begynne og blir litt fortvilet på grunn av det, så prøver jeg å lage meg litt to-do-liste, prioritering, og prøver ikke å ta for mange ting på en dag. Så her er kontorbiten. Og så har jeg laget denne brosjyren, som jeg synes er veldig fin. Så har jeg lyst til å få ut til bedrift og fortelle hva vi gjør her. Sånn at jeg kan selge en skilt. Sånn at man kan få inntekt litt utenom det som man holder på med til vanlig. Så det må jeg ha tid til. Jeg må komme ut til bedriftene. Altså, det går ikke an å høyre klikk. Så får vi kopiert. Ja. Så da må jeg lage på mobil. Data, altså. Stian begynte å kjøre fôr, så da må jeg straks få ut og se på ballene, om de går an å bruke, eller om det bare hiv. Og så skal jeg melde meg på NM. Vi må søke for å få dekt transportkostnader, for det er ganske langt sør. Østfold Ryttekrets, Tune Ridesenter, det blir 2 dagers kjøring. Så jeg er nødt til å søke om det, for hvis vi ikke får dekt reisekostnadene og en del av utgiftene, så må vi nok bli hjemme. Men hvis vi får dekt det, så drar vi på NM. Så vi krysser fingrene for NM. Men da jeg skal ut og ri, som er bare der like alle blest, så føler jeg meg bare trist og lei. Det er ikke noe god følelse å føle på det. Så man må til bunns i det her. Det går ikke an. Men jeg ønsker meg mer jord i 40-årsgave. Vi har for lite jord til de hestene vi har, så da må det jo ut med hester. Jeg bare håper det må ikke ut alt. Det er kjipt å ha litt sånn usikker fremtid. Vi har jo nettopp arrangert Nordafjord Dressurfestival. Det var jo en suksess. Jeg regnet faktisk dugnadstimene mine der, og der hadde jeg 53 dugnadstimer. Og det er jo også sånne ting som jeg burde slutt fullstendig med. Men det er jo så artig å se hva vi får til i lag, og fellesskap og sosialt. Kanskje bare rett og slett er skikkelig dårlig businesswoman. Abigail! Jeg er i bedre humør nå, men fortsatt litt sånn trist. Det går jo ikke an at det skal være sånn. Det er sol, jeg rir. Jeg har liksom drømmejobben. Noen tenker sikkert hva jeg suttret etter. Eller drit i å holde på med det du holder på med hvis det ikke går. Ja, det blir altså mye tankekverning. Da fikk jeg melding om at hun som skulle ta inn i kveld, hun rakk ikke ferga. Så det er bare å kle på seg, avlyse planer og gå ut og ta inn hestene. Herregud, klokka ble sånn plutselig 1:45 på natta, for jeg har suttet og sendt søknader for å prøve å få dekt avreise til NM, som er en ganske stor kostnad. Så vi får se, i hvert fall med å komme i seng nå, fortsatt en sånn tristhetsfølelse. I morgen må man bare sortere alt, og så må man gjøre noe grep, for det er jo ikke. God natt. Ny dag. Jeg vil bare ligge under dyna enda det er sol og 20 grader, og det er en stappfull dag i dag også. Full aktivitet frem til jeg skal legge meg igjen i kveld. Jeg nødde å få sortert ut det her, jeg nødde å be om hjelp. Og hvis det ikke går, så blir det en annen type liv fremover etter det. Jeg har hatt så mange sånne dager. Nå må jeg bare ta grep. Jeg må spørre om hjelp. Jeg må fortelle hvordan jeg har det. Så hvordan har jeg det? Lei å være trist og lei og sliten. Hvorfor har det blitt sånn? Ja, hvorfor har det blitt sånn? Jeg har laget meg et oppsett nå, sånn at jeg kan se på dette og sortere hjernen min.
Og så er det bare å brette opp armene og begynne å jobbe og håpe at noen vil hjelpe til. Vi vil ha rideskole, vi vil ha utdanning, vi vil ha nordlandshest. Hvorfor har det blitt sånn? Ok, i covid, da var det ingenting tilbake for tapt inntjening. Søknaden sendt inn, vi hadde ikke noe ferie. Det var veldig mye tankevirksomhet som kan være litt belastning på sikt. Sykefravær på de forskjellige som har jobbet her. Og det her sier alle kan bli syk, det er ikke det som er poenget. Men det er mer sårbart for et enkeltmannsforetak når man har fravær på jobb, eller er det få ansatte. Og det betyr jo at jeg må gjøre de oppgavene som de skulle gjøre, og da får ikke jeg gjort mine oppgaver. Jeg får ikke gått ut på firmaen på sponsorjakt som jeg hadde planlagt at jeg skulle gjøre. Jeg får ikke utdanne hestene som jeg skal vise på utstilling og som jeg skal selge. Og da blir det en ond sirkel, for da blir det mer kostnader, for det er mer fôr, og det er mer skoing, og det er mer veterinær, og det er mer tannsjekk. Jeg får ikke hvile. Jeg har stor arbeidskapasitet, og jeg liker å gjøre ting, men jeg liker ikke når dagene etter dag blir fylt opp fra topp til bunn, der jeg ikke ser at det er tomrom i kalenderen min. Det er jo bare mitt ansvar å få gjort noe med det, men jeg kan jo ikke ditche å ta vare på hester og folk. Og så hadde vi jo, mens vi enda var så positive, for det gikk så sykt bra før covid, så vi liksom før oss at det her nå, alt det slite, alle jobben vi har gjort, det begynner å gå i rett retning, det her, ja, det begynner å gå bra. Så vi satset litt, enda det var covid, og vi tenkte at det må gå over, og vi bestilte flere bokser for å kunne ha flere oppstallører for å ha mer inntjening på det. Og de lovet at de skulle komme før det ble vinter, eller før hestene måtte på stall, og de hadde det på lager, alt de trengte. Og når vi skulle få varene, da hadde de solgt varene våre til noen andre. Så det tok fire-fem måneder før vi fikk på plass de boksene, og det sier seg jo selv at det er mye tapt inntjening og mye tankevirksomhet når du ikke har plass til alle hestene. Men det er et kapittel for seg selv. Og så er det sånn at jeg har for lite jord til å ha nok fôr til hestene. Får vi tak i det noen plass? Selvfølgelig kutter jeg ned på noen hester, så trenger jeg ikke så mye jord, men vi har enda for lite. Og så har vi kjøpt fôr, og det har vært så mye dårlig fôr, det har jeg visst dere. Vi har brukt så uendelig mye tid på det. Altså det er bare du vil skrike når enda en ball er dårlig, og du er sliten, og du må kjøre inn og ut. Not good. Gjødsel er dyrere i år, strømmen er dyrere i år, diesel og bensin er dyrere i år. Hva gjør vi? Tiltak. Det viktigste er å få den PC-en inn og få levert den sånn at noen kan fikse den som er god på det. Jeg må få ansatt flere, og nå vet vi at det kommer to lærlinger, og at de som er her fortsetter. Jeg må ha en ferie, jeg må få hvile hodet mitt. Jeg er online hele tiden, for det om jeg har fått meg jobbtelefon, så er du ganske på. Har masse folk å forholde deg til. Jeg elsker det når jeg får hvile innimellom, men det er tungt når det ikke blir hvile innimellom. Jeg må selge minst 10 sponsorer i ridehallen, altså sponsorplasser. Er det ikke noen bedrifter? Altså, jeg føler jo det vi gjør er veldig viktig. Har jeg feil? Jeg har vel ikke feil? Altså, ta vare på nordlandshesten og lære folk å ri og få være med hest og rideskole og det miljøet. Altså, det er jo fantastisk. Men det er dyrt. Er det ikke noen bedrifter som har bedre forutsetning og bedre råd som kan hjelpe til med det? Og så må jeg selge 10 hester. Og så, hvis ikke jeg klarer det, og selger de hestene vi har, så må jeg begynne å selge rideskolehestene. Men nå har jeg på meg frem til jul. Vi har rideskole frem til jul, og vi håper vi får til det her, sånn at vi også kan fortsette med rideskole etter jul. Heia nordlandshesten, heia rideskole, og brett opp armene. Det er jo det her som er livet. Undervisning, hester, folk. Vi vil også være med! Også vi!